Wieder die alle Ferien um, vor Neulösen und in neuem Wald der Neste. Wir in Fählern und takka öllun, som hava hjalt til. Rúja land, og fjall fra ör og land og stad. Sýna land og hvert rand og hvert rand. Lernes vildir gera stölda framvann vind. Allt og vera mitt og tær og verja. Det er en føvusjon, en suttje nordløse sjåsetast fra natt og da neste noen om 13 tøyene ved 12 rockvande mannen og i beinleis linje fra båtabytjernen han sjakker hjelm og fra eierenen etter teir i 8 båten i 1893. Og ved Johan båtabytjernen som styrmannen. Thank you.